Hei, og velkommen tilbake til Norway Twins. Jeg er Guro, og i dag så er jeg her med en first impression. Jeg skal teste ut de maskene her. Det her er Garnier Skin Active Tissue Mask Moisture Balm. Wow, for et navn. Jeg er jo medlem av Bussadoor.no og får innimellom da teste ut produkter gjennom dem. Jeg kan linke til Bussadoor under her. Denne gangen skal jeg få lov til å teste de her. Og jeg er veldig spent. Det står en sånn liten forklaring bak her hvordan du skal gjøre det. Så jeg tenker at vi bare setter i gang. Lett å åpne da, det er jo fint. Ha. Dette blir klinte, tror jeg. Dette blir veldig klinte. Ok, maska kommer da sånn bretta sammen. Nå, hva skjer nå? Ok, den hvite siden, jeg vet ikke hvor godt du syns på kamera, men den ene siden er litt blå. Den hvite siden skal ned mot ansiktet. Jeg syns alltid det er så rart. Ok, skal vi se. Nå er det bare, kaldt! Noen som sa Halloween-kostyme. Og så har jeg så lite ansikt, så jeg vet ikke helt om den her. Jeg ser jo litt gæren ut, jeg gjør jo det. Skal vi se. Prøv å ikke få den i øyet, liksom. Ok, det skal ha at den sitter veldig fint på huden min. Passer ikke helt. Jeg har ikke lyst til å spise den. Ja, da har vi satt den til sånn. Nå skal den blå utenfor her, skal liksom trølles ned, stod det. Der, du. Følg med. Det er ikke vanskelig dette skulle være, da. Fortsatt på følelsen av at jeg spiser den. Sånn. Han sitter veldig fint. Sånn, ja. Jeg føler ikke at jeg får spist det. Han sitter veldig fint på huden. Nå spiste jeg den. Sånn. Nå skal den vare. Han skal ikke vare. Han skal være på i 15 minutter, og så skal jeg ta den av. Så får vi se hvordan det her blir. Jeg er nå halvveis i tida. Jeg har fått følelsen av å størkne, men han har ikke det, for han er fortsatt veldig fuktig. Det er en slags sviing her. Ikke en sånn, jeg må dra den av fordi det svir, men det er et eller annet som jobber i denne maska her, må jeg si. Ja, såpass, eller så langt, veldig bra. Da har det gått 15 minutter, da skal vi bare trekke av maska, ifølge instruksen her. Skal vi se om vi får tak i den. Det er alltid så rart å få av seg sånn maske. Så står det også at du skal massere lett inn det som er igjen på huden din. Så gjør vi det. Det er masse til overs, og da stod det at du skal bruke noen sånne bomullsdotter, holdt jeg på å si. Og så bare liksom dra av det resterende produktet, stod det. Den maska her skal være intenst fuktighetsgivende og gi glød. Jeg må si at fuktighetsgivende, det er den i hvert fall. Til og med når jeg har gått over huden min nå med bomulls pads, så har jeg fortsatt på en måte, huden min føles veldig, veldig fuktig akkurat nå. Noe som er veldig bra, for jeg har veldig tørr hud i ansiktet. Jeg føler meg litt sånn stiv i ansiktet. Jeg tror jeg har hatt den på, men det kan bare være fordi at jeg har hatt noe på ansiktet. Glød. Ja, hva synes du det? Gløder jeg noe mer enn i sted? Utrolig behagelig opplevelse, hvis jeg kan kalle det det.
Jeg har to til som jeg kommer til å fortsette å prøve. Og ja, så langt så synes jeg det ikke noe sånn overveldende sånn «Oh my god, den her var bra!» Men akkurat når det gjelder fuktighet, så ja, det skal han ha. Han gir veldig fuktighet til huden. Men det, altså, jeg har nettopp hatt den på meg i 15 minutter, så altså, det hadde vært rart hvis ikke han hadde gjort det. Men jeg er fornøyd, og jeg gleder meg til å bruke de to andre også for å se om jeg ser enda noe mer forskjell. Så hvis du har prøvd den her, så legg igjen en kommentar og fortell meg hva du syns om den. Ellers så sier jeg bare tusen takk for at dere så på, og så ses vi i morgen. Ha det!